Før gjennom det her så skal jeg repetere integrasjon. Ja, akkurat nå så kanskje ikke alle for dere som ikke har sett opp gang før, så kanskje steget har akkurat sammenheng mellom den der og den der. Men ja, nå starter jeg i gang med å bare løse den her. Så fordi den dypligninger, det kobler ganske mye sammen med integrasjon. Så videre I beregninger så skal det også løse integrasjon. Så kan hende noen av dere, den de sliter med, kanskje bare integrasjon. Så jeg gjennom den der, før jeg setter I gang med å løse dypligningene her. Ok, noen spørsmål her? Så det etter en gang etter annet. Hvis det vært feil ledd, så det jo ikke ledd for ledd, men det etter en gang etter annet som gjør ting litt avansert. Så vi har hovedsakelig lært to metoder. Det vil si integrasjon, det vil si produktregelen, omskrevet produktregelen, og substitusjon, det vil si kjernelegging baklengs. Min oppgave der, vi kan bruke det vil si integrasjon. For det ofte at hvis du velger en kjernelegging baklengs, det vil si substitusjon, så hvis det kjernelegert en faktor, så det sånn typisk, ja. Så vi kan velge det ene som U, andre som delegert, eller har ingenting å si hvilken bokstav du velger. Du kan bruke F eller G, da så velger den som U, og så den som delegert. Men så noen spør, hvorfor velge sånn? Kan vi ikke velge den som delegert av annet, og så den som sånn V, ikke delegert av V? Prøv. Så greier det kanskje at vi bare tester ut, det bare 50-50. Den ene delegert av annet, andre ikke det. Så ja, 50-50. Eller du bruker denne huskeregelen som deliate, men jeg dårlig på å huske ting, eller pugge ting. Så det ja, det bare 50-50 spørsmål. Så, da setter du opp tabellen her. U-dialog, det x pluss 1. Og da kan du finne ut hva u-derivert er lik. V-derivert, her har du valgt 3 pluss x. Det ikke noen krise hvis du har valgt det feil. Så da vil du først se at den nye integral du får her, sannsynligvis en del verre enn den du har sett til starten med. Så, hvis du integrerer u gang v-derivert, den blir til u gang v minus integrert av hva u, så tar vi u-derivert. Og v-derivert, da tar vi da v. Så hvis u x pluss 1 og derivert av u minus på x, så blir det 1. Og hvis v-derivert over x, så blir det altså v over x. Da har vi alt vi trenger på å sette inn her. Så da har vi u ganger v, u ganger v, minus integrert av u-derivert gang v, u-derivert gang v. Og så, da ser vi at den nye integralen, en gang etter annet, det blir bare e opp til x. Så, da igjen poenget mitt. I stedet så snakker vi om det 50-50 valg. Til begynnelse skal vi integrere uttrykket her. Det ser jo ganske ille ut. Men etter vi har brukt delvis integrasjon, så får vi den integralen her. Den biten is off the hook, så trenger vi ikke noe å integrere det med. Men nå skal vi integrere e opp til x. Nå spørsmålet at den integralen her det enklere enn integralen vi har brukt. Så la oss si at du har valgt feil, 50-50, så vil du endte opp på integral her som verre, eller like ille, som den du har begynt med. Ja, du integrerer den her. Så får du sånn. Enten du kan stoppe der, eller løse parentesene her. Så har vi pluss e over x minus e over x. Og hvis du I tvil om du har integrert riktig, så kan du derivere den du har fått. Og hvis du har derivert den, du kommer til å få den hvis du har derivert riktig. Ok, da kan vi sette I gang med den dypligningen vi egentlig skulle løse. Førsteordens dypligning. Løsning kan ikke hvilke y som passer riktig. Det vil si hvis du finner riktig y, så vil da den ligningen likheten holde. At y-derivert vil da lik. Ja. Så, vi har lært to typer. Av førsteordens dypligning. En separable, det vil si at det separerer x og y-er, hvis det lar seg gjøre. Men andre ikke går an. Så ofte hvis vi ikke får separert x og y-er, så kanskje tenk på at går det an å ja, se på den andre muligheten, det vil si førsteordens lineære dypligning. Så har jeg valgt å dele på to roten av y på begge sider. Altså, at du beholder den, og så ganger dx på begge sider. Og neste inn at integrer på begge sider. Og igjen, nå har du
Så med matteoppgaver, at det ikke alltid sånn at du må gjøre sånn, final. Det en flere måte å gå videre på. Det ene, som står I løsningslaget, de har valgt å løse et bestemt integrale. For en initialbetingelse, så sier det at når x lik 0, så y lik 4. Så da kan du bruke 0 som nedergrense her, og 4 som nedergrense her, og ha overgrense y og x. Så du kan enten gjøre sånn, eller at ikke løse en bestemt integrale, og bare løse en ubestemt integrale, det vil si ikke sette noe over nedergrense, og til slutt får du konstant ledde c, og deretter bruker den til å finne konstant ledde c. I og med altså den med bestemt integral allerede vist I løsningslaget, så da velger jeg å vise hvordan det hvis du løser en ubestemt integral. Men det også lov å spørre hvis du I tvil om hvordan du løser den ubestemt integral. Du kan for eksempel omskrive den der til et kvadrat her. Venstre siden. Eller helt valgfritt at du flytter kanskje en halv utenfor. Men igjen, det jeg gjør nå, det sånn bare en av de mange måter å gjøre den på. Det en over y opphøyd I en halv, og den kan omskrive til y opphøyd I minus en halv. Og så, da jo rett frem integrasjon. Det blir til. Så, akkurat det litt smått her, det står en over minus en halv pluss en. Så den her blir til en halv. En over en halv blir da til to. Og to ganger en halv blir det til en. Så den hele blir det y opphøyd I en halv. Så integrert av den uttrykket der, blir til y opphøyd I en halv. Ja. Det det vi kladde I begynnelsen av sendingen, at å integrere det integralet her, og endte opp med x gang y opphøyd x. Så hvis du I tvil om dette, så kan sikkert etter sendingen spore video tilbake, og få sette begynnelsen av sendingen, hvordan vi løser det. Ja, en misbruker c litt I denne her, så burde jeg kanskje kalle på c når jeg ser til meg. Når du først kommer hit, igjen, noen skikkelig glad I explicit form, det vil si ha I alene først, før du finner C. Ja, men egentlig, etter du har integrert, så kan du finne C når du vil. Så hvis du skikkelig bestemt av å ville ha I alene først, på ene siden, før du finner C, go ahead, det lov. Eller at, som sagt, at det lov å finne C når som helst, etter du ferdig med integrasjon. Så her ser jeg at x lik 0, y lik 4, det vil si sette x lik 0, y lik 4. Så får vi. Så 4 oppi den halv, det kommende 4, det 2, 0, så får vi det, det lik 2. Så har vi. Og I den oppgaven der så har oppgaveteksten skrevet at finn et eksplisitt funksjonstrykke på y. Så hvis ikke oppgaveteksten har skrevet at vi må skrive på eksplisitt form, så det lov å stoppe her. Ja. Så, ja. Så her, y oppe den halv, oppe til 2, fordi det y først. Så. Så det den I eksplisitt form. Hvis du en på de som blir forvirret på grunn av ord som eksplisitt og implisitt, så hvis det ikke nevnt at svaret skal gis på eksplisitt, eller at det skal skrive I lik, eller hva I så hold det med å stoppe der. Men derimot oppgaveteksten har fortalt at svaret skal gis eksplisitt, da må det helt gå her og vente litt.